Velkommen til Trønderfotballpodcasten, en podcast om bredden i trøndersk fotball. Mitt navn Erik Arnøy, og i dagens panel Stein Roger Arnøy, Kevin Ingebrigtsen og Roger Naustan. Vi skal snakke om Obos, Postnord og toppserien for kvinner, og det en del trønderske lag som har vært i ilden, og da tror jeg vi skal starte med Obos-ligaene, Kevin. Nå har Ranheim spilt noen matcher, Stjørdals-Blink har spilt noen matcher, og Stjørdals-Blink gjør det skarpt. Ja, det er kjempeartig. De tre strake slo Lillestrøm på Åråsen, her ser Vikvange ut på Twitter og Terje Joakim Jønsson i Eurosport litt. Det synes jeg bare er stort. Men kjempeartig med Blink. Slo Strømmen sist. Og høres ikke så jævt ut å slå Strømmen, men det er jo dere kampene de må vinne. For selv om de er litt høyt opp og sånn nå, så er målsetningen kommer til å være å berge plassen. Så jeg tror at når du teller opp til slutt da, i desember eller når det blir, så tror jeg sånne kamper, det er sånne seier som de hadde i går, er kjempeviktig. Ja, for de slo jo Lillestrøm 1-0 på Åråsen, og så tok de en fin 2-1-seier på hjemmebane nå mot Strømmen. Vi snakket jo tidlig med en godeste Roar Vikvang, og han visste jo ikke hva sesongen her kom til å bringe, så det er jo ordentlig kult at de har kommet så godt i gang som de har nå. Ja, det er kjempeartig, og vi sa det jo litt når de slo Kongsvinger, at den første seieren de fikk, den kom til å være utrolig viktig. Fordi at den seieren gir dem masse energi og masse selvtillit i forhold til det de holder på med. Men de har bare spilt 5 kamper, men de 9 poengene de har nå kan ingen ta frem. Så det er kjempeartig. Fantastisk. Sten Roger, Postnord-ligaen, der har både Nardo og Rosenborg 2 vært i illen. Levanger også. Og Levanger. Ja, ja, Rosenborg 2 fikk det skjedd. De spilte jo og vant 2-0. Tror det var veldig bra. Unge Jonsen var veldig bra. Jeg så et resume. Han forserer i rett veien med ball hele tiden og slipper den ut. Og veldig bra. Nardo var jeg så på Nissekorn. I Nissekorn. Mm-hmm. Og ja, hva skal jeg si, de spilte mot Bryne. Jeg mener at de nesten rundspilte Bryne siste timen, men når de slipper inn mål nok en gang etter 3 minutter i første omgangen, og gjør en, ja, han bakker, gjør en keepertabbe helt på slutten av matchen, så Bryne vinner mot spillet 3-2. Men Nardo ser bra ut. Ser overraskende bra ut. Jeg var skeptisk til hvordan det skulle bli. Men de ser bra ut, så hvis de fortsetter å spille sånn, så kommer Nardo til å ta poeng. Levanger har jeg jo vært skeptisk til. De har jo faktisk, det er jo Nardo som ligger nederst nå på tabellen av de tre trønderske lagene. Levanger spiller 5-3-2 nå, og de har spilt jo uavgjort igjen, så de kommer til å ta poeng, og de kommer til å være gjerrig. De skårer ikke noen mål. Nei, men hvis de ikke slipper inn mål, så får de mange enpoenger, og da kan de fort berge på det. I hvert fall, det skal jo spilles, det er jo sånn halve tabellen skal spille mot hverandre om nedrykk, og andre halvparten skal spille mot opprykk, så det er en spesiell sesong. Men og jeg er vist stygt redd for at alle tre Trondheimslagene og Trøndelagene kommer til å spille om nedrykket. Også Rosenborg 2. Men dem er kanskje de jeg mest trua på, mens Nardo har som sagt overrasket meg veldig. De har klart å ta med seg spillet til en Tormod, selv om en Tormod er forrige. Og de ser bra ut. Gjør de faktisk. Og jeg tror Bryne er en bra målestokk. Men nå har det jo Nardo har jo møtt de tre antatte opprykksfavorittene i Arendal, Bryne og Sotra. Og de har tapt knepent mot Bryne. De tapt 2-0 mot Arendal, men de var ikke så mye dårligere. Og de spilte uavgjort bort. Så det ser ikke så verst ut, bare ikke de mister trua selv. De er nødt til å tro på hva de holder på med. For status nå i Postnord-ligaen, det er at Rosenborg 2 ligger på en foreløpig 7. plass. De er nok det beste trønderske laget så langt da i Postnord-ligaen. Og så har vi Levanger som ligger på en 11. plass, og så har vi da Nardo fotballklubb som ligger på en foreløpig 12. plass i Postnord-ligaen. Roger,
du trener også et andre lag, Brann sportsklubb. Hvordan er det stået i Brann om dagen? Nei, for min del av mitt lag så er vi jo blant dem som ikke har fått lov å spille enda, så det er jo egentlig veldig stillstand da. Men førstelaget er jo i full vigør i Eliteserien, som sikkert de fleste av dem også her har kontroll på. Og jeg har jo vært litt grann under par, og det er jo litt grann fyr i teltet i forhold til å løfte prestasjonene nå i tida som kommer. Hvordan er det noen unge lovende som du har under deg, som vi kan forvente å få lov til å se på A-laget til Brann etter hvert? Ja, det er jeg sterk i trua på. Det var jo flere som fikk debuten i fjor. Det ble vel en 5-6 stykker faktisk til slutt, selv om det hadde jo litt med at det var en tynn tropp etter hvert som sesongen gikk. Og så har vi jo typer som er utlånt nå, og den vi snakker om her da, Obos og PostNord, som er utlånt å spille der og tar steg, i tillegg til at vi har en bra gruppe selv også, som foreløpig nå da bare er i trening, så det er litt vanskelig å få den ultimate testen hver uke på hvordan status er, men vi håper at det ikke er for langt unna. Ja, for det har jo vært en veldig spesiell inngang på den sesongen her, og det er jo fortsatt ikke helt avklart hva det er som vil foregå utover høsten her nå. Hvordan er det å skal forholde seg til det? Nei, det er først og fremst merkelig, for da du var så mange vant til å planlegge både uker og måneder og på årsbasis frem i tid, og så er du egentlig, kan du ikke se mer enn en uke i slengen, sånn som det er nå. Du aner ikke om du skal prøve å avtale en treningskamp eller ikke, eller hva du skal gjøre. Så det er jo veldig, veldig spesielt i forhold til alt annet man har opplevd før. Men jeg føler vi er spesielt nå i senere tida, så har vi vært flinke å legge alt dere, hva skjer til siden, og bare få trent godt med høy kvalitet. Veldig bra. Jeg lurer jo på, alle sammen kjenner jo deg fra Rosenborg. Du har jo trent Rosenborg 2 i flere sesonger, og nå trener du Brann 2. Også trent Levanger da? Ja, også trent Levanger imellom deg. Men forskjeller på Lerkendal og Brann stadion, skulle jeg si, eller Rosenborg og Brann? Samme jobben, to forskjellige klubber? Ja, det er samme jobben, og du merker at det er mye likt og mye kan... Altså, det blir så veldig både og det der, for det er så mye som er så likt, og så samtidig så er det så mye som er så forskjellig også. Fordi at det er jo mye som er bygd opp på samme måten, og så merker du jo at Rosenborg har hatt en stødigere økonomi over tid enn det Brann har på en del ting. Det var jo nede i Obos blant annet et år, som gjorde at man måtte sette ressursene inn på førstelaget. Så merker jeg noen forskjeller på at en del ting var lettere å tilrettelegge Rosenborg, rett og slett fordi at det var en større klubb og større økonomi, så det er kanskje det som har merket best, men i all hovedsak så er det jo veldig mye likhet da. Jeg tenker jo på Bergen, det er jo en fotballby, det er jo en sånn, der skal du ta på mange fotballkamper, for hele byen står på høvet, og det er liksom, det er fryktelig sånn supporterhjerte i Bergen. Vel så bra kanskje som i Trondheim, merker du noe til det? Ja, det er jo litt, altså, det er jo egentlig en av hovedgrunnene til at jeg gikk dit også, var jo at jeg synes det hørtes ut som en spennende klubb å være med i, mye på det grunnlaget du sier der. Så det er jo, altså jeg hadde jo veldig mange fine år i Rosenborg, og så var det jo lite vellykket for meg i Levanger, og da måtte jeg liksom starte helt på nytt igjen, så fikk jeg en mulighet der i en stor klubb som trigget av, og det er basert mye på det som du snakker om nå. Ja, det skjønner jeg. Første laget til Rosenborg gjør det jo, til Brann gjør det jo bare sånn passe bra nå, så at nå får du sikkert merke litt av det, akkurat dere som jeg peker på. Ja, absolutt. Man merker jo, altså, til og med nå da, der det ikke er tilskuere på tribunen eller sånne ting, så merker du at det er trykk og entusiasme og krav i omgivelsene som gjør det til en veldig sånn levende hverdag da. Ja. Jeg har en kjenning som hører på masse forskjellige fotballpodkaster, og han snakker om de brandpodkastene, de er artige å høre på sin. Fordi at det er på en måte, det er den ene dagen så er han verdens beste lag, og neste dag så er han verdens dårligste lag, og det er helt nydelig siden det er dere i hjertet i Bergen, så det tenker jeg er en herlig opplevelse. Ja, jeg har ikke hørt de podkastene du refererer til, men den stemningen du refererer til i podkastene, den tror jeg gjennomsyrer mye av, altså, alle typer
fotballprata i stort og smått i Bergen. Og det er det jeg mener da, at fotballen i Norge må ta til seg enda mer da, som de har i England. Det er hjertet og den der pub-greia da. Og litt hasselering og alvor og ups and downs. Det kan ta mer til oss i norsk fotball. Det tror jeg vil skape enda mer puls i norsk fotball da. Enig, Kevin? Jeg er enig i det, men jeg står bare og tenker på at jeg synes det er litt artig, vet du, at Brann henter en trønder da, til Bergen, og så har de tenkt å spille 4-3-3. De burde jo spurt han. Ja. For det er jo sikkert den i klubben der som kan 4-3-3 best, og gjort det i 7 år i Rosenborg 2. Ja. Så jeg synes det er litt artig å tenke på det, da, at han, de burde ha brukt trønderen mer, tror jeg. Ja, det kanskje får opprykk. Nei, jeg tror vi stiller oss fullt og helt bak dem som driver den per dato for den, det stødige karet. Ja. Spennende. Nå er det jo sånn at vi driver og spiller inn denne sendingen mens Ranheim spiller kamp. Og der er det jo sånn at her vi står per nå, så har Ranheim gått opp i ledelsen. Og da er det Obos-ligans toppskårer, Ivar Solli Rønning, som har skåret for Ranheim. Så vi følger spent med hvordan det går videre. For de har jo, som sagt, gjort det ganske godt nå i innledningen, har de. Vi har snakket om at de er en opprykkskandidat, Kevin. Du står fortsatt ved det? Ja, det gjør jeg. Absolutt. Men jeg var litt skuffet når jeg var på Ranheim stadion, eller Ekstra Arena, sist, og så mot Tromsø. De sovna litt i starten og har hatt noen baklengsmål som ser veldig like ut da. Så det er noen trykkfeil defensivt som henger igjen litt. Så det var litt kjipt at de tapt inn mot Tromsø, men med seier i dag mot HamKam, nå leder de 2-1, så vil de jo være med oppi der, og det kommer de til å være for om de tapt mot Tromsø, men det er også litt fordi at de har tapt mye mot Tromsø, den spillestilen de har, så jeg hadde håpet at de hadde lært litt gjennom 4 strake tap i 2 år i Eliteserien mot Tromsø, men det hadde de ikke da, og det var greit at de tapt, de var det beste laget og burde ha vunnet. Men det var litt sånn, det lukte noe av det Tromsø-laget der, altså som det som å skje maling tørker, men de har 15 poeng etter 5 kamper, så det... Jeg traff meg Frank Angelvik her på butikken dagen etter kampen mot Tromsø, og ifølge hans hadde de rundspilt dem, Ranheim hadde rundspilt Ranheim. Nei, unnskyld, Tromsø. Men det er litt som det som jeg tror da, det er som jeg peker på til Nardo også. Jeg som spilte i band før i tida, vi brukte å si at det er begynnelsen på låten og slutten på låten det handler om. Hvis det er bra, så glemmer alle sammen det imellom. Det er litt sånn det samme med fotball. Altså, det er avgjørende fasene i spillet. Altså, at du må ikke slippe inn målet etter 5 minutter eller 10 minutter. Du må komme deg på en måte over det, og så må du være nøye mot slutten hvis du leder, eller hvis du har uavgjort, for hvis ikke, så kan du tape. Ja, og dere kjente jo Ranheim veldig på i fjor, for ja. De rykket jo egentlig ned på at de ga jo bort masse poeng på skåringen på slutten. Mm. Mot Tromsø så er det jo en sånn helt vanvittig trykkfeil som gjør at de får 1-0 imot. Og de gjør noe med hele kampbildet, for da får motstanderen kampen inn i sitt spor. Ranheim er klart best, og de får ligge og trykke på, og på en måte kan male på. Men nå må de jage fra starten av, og Det tror jeg Tromsø, altså de var veldig fornøyde med utviklingen i kampen de fikk det tidligere målet, så jeg er jo ikke noe bandmann, så jeg klarer ikke helt å relatere på ting her, men jeg skjønner hva du mener. Du skjønner hva jeg mener. Ja, men det er vesentlig. Også fotball er vesentlig, veldig mange ting, for så vidt. Fokuserer dere nå på det med spillere? Ja, altså, det vil jeg jo absolutt si. Altså, starten av kampen er jo veldig vanlig å åpne, for eksempel annerledes enn du tenker å spille resten av kampen. Det kan jo være både i forhold til å spille mer direkte enn du egentlig ønsker å gjøre, eller å presse høyere eller lavere. Altså, det er veldig vanlig å variere på sånne type ting. Og klart, de aller fleste har jo ulike strategier mot slutten av en kamp i forhold til spesielt hva stillingen er da, og om man skal mure igjen, eller om du absolutt trenger scoring. Ja. Vi skal minne alle seerne våre på at de må gå inn på Facebook-sida til Trønderfotball, for der er det noe spennende som skal foregå fremover mot vår neste sending igjen. Ja, det er det. Vi har jo, som alle ser, fått veldig fine klær fra Makron, som er med som sponsor til Trønderfotball.
Og for å feire det samarbeidet, så kommer vi til å legge ut et bilde av en drakt på Facebook-siden. Og de som klarer å gjette hvordan drakt det er, de er med i trekningen av den drakten. Altså, hvordan drakt det er, da tipper alle makroen. Hvordan klubb? Det er hvordan klubb det er. Og ja. Det, vi skal litt til røtteren til makroen, da. Vi skal litt til byen makroen kommer fra, og landet de kommer fra, og... Og det, jeg tror når vi fikk det bildet, så måtte vi fjerne logoen til klubben da. Så det har vi tatt bort, men jeg tror det skal være mulig å finne ut hvilken klubb det er. Og da må man inn og skrive det, og så er man med i trekning av den veldig flotte drakten. Så kjære skjære, hvis dere har lyst til å vinne en knallfin drakt levert av Makron, så må dere gå inn på Trønderfotballs i Facebook-side og være med i den konkurransen. Vi må snakke litt om kvinnefotball. Hvordan det står der i Bergen, Roger? Nei, det er jo mye drama i Sandviken akkurat nå i forhold til trenerskiftet der, og så har du jo Arne Bjørnar som også er toppserie, og så i tillegg så er det jo en diskusjon der om Brann skal ta på seg satsninger. Så jeg vil si at det engasjementet som vi snakket om i sted, det synes jeg også skjer igjen i, spesielt når du ser hvor mye oppmerksomhet rundt den situasjonen i Sandviken akkurat nå, så den forplanter seg litt på damesiden også. Og ikke minst hvis det blir damelag i Brann, etter hvert så regner jeg med det gir vind i seilene også. Men hva tror du bør Brann tenke, like han som Rosenborg tenkt, at de bør komme inn i et samarbeid med et av de ledende klubbene, eller skal de på en måte ødelegge for andre, skulle jeg til å si? Altså, det har ikke jeg forutsetning for å mene så mye om. Jeg vet jo at klubben har utredet dere på mange vis som gjør at de skal ta de rette beslutningene, men det som er eneste jeg tør å si, og jeg er trygg på, at Brann er jo på samme måte som Rosenborg her en veldig til merkevare, da. Så jeg tror det vil gi veldig vind i seilene hvis noen kan ta på seg den logoen, men hvordan det blir for klubben sånn som den er per nå og sånn, det tror jeg skal overlate til andre. Ja. Det var jo litt samme situasjon som var i Trondheim når jeg var i Trondheimsøren. Første årene der så satt vi i møter med KTM for å se om det var mulig å få til et samarbeid, fordi at man hadde en ambisjon om å bygge noe som var bedre enn det man klarte på egen hånd. Så jeg tror nok, selv om det er en stolt historikk i både Arne Bjørnar og Sandviken, så tror jeg de innerst inn kan tenke seg å samles under den fanen som Brann er, da. Litt fordi den Roger sier, de har en merkevare, og det kommer til å bli sånn trykk på kvinnefotballen at jeg tror det er vanskelig for en klubb som Sandviken og for Arne Bjørnar, sånn som det var for Trondheimsøren, å klare å være med på den utviklingen alene. Så, men vi håper jeg venter litt da, for det er jo så artig å se Rosenborg kvinner nå, og like at de ligger og dunker opp i teten der, og ser at Klausen banker inn mål på mål, så det er... Definitivt, for det er jo sånn at Rosenborg kvinner har hatt en fantastisk god start på sesongen. De ligger med 10 poeng, like mange poeng som Lillestrøm, på en andre plass på dårligere målforskjell enn Lillestrøm da. De har så langt hatt 3 seire og spilt 1 uavgjort kamp, og det lover godt. De har toppseriens toppskårer så langt, så her er artig, og det er... Ja, det er kjempeartig, og så er det ikke bare at de leder, men de spiller skikkelig bra fotball. De har veldig spennende spillertyper, og de spiller god fotball. Så det er artig å se på det, og det, for meg så er det viktig. Det blir som jeg sa om Tromsø i sted, at det er som å se maling tørke, men jeg vil heller se Bodø/Glimt enn Tromsø, for å si det sånn. Og jeg vil heller se Rosenborg kvinner sånn som de fremstår nå, enn Rosenborg herrer. Ja. Så for de spiller god fotball, de er offensiv, de tør å ta risiko, de spiller med unge trøndere, så jeg synes det er råkult. Du nevnte jo Marit Klausen, 5 mål så langt. Julie Blakstad skåret 3 mål. Supersignering, det har vi jo også snakket litt om tidligere. Og det er enda flere spillere som ble signert helt på den siste måneden før serien startet. Ja, Utland kom jo inn i siste kampen og ble matchvinner. Det er jo litt snedig da å hente landslagsspissen til Rosenborg kvinner, og så har Klausen bare slått det sånn at Utland får ikke engang spille spiss. Hun må spille kant, og det er så godt kjenner Lisa at det er ikke hun noe happy med. Så de skal få noen utfordringer etter hvert, og for det er noen sterke personligheter der som har lyst til å være med og spille første fiolin. Men det tror jeg bare, den konkurransen tror jeg bare er bra.
Sten Rogerda, du har ikke vært på Koteng Arena enda, har ikke fått invitasjon til å komme og se match. Jeg er litt skuffet over det, så ja, jeg har jo sagt det før. Jeg må jo sikkert kjøpe meg en billett, og det skal jeg gladelig gjøre. Nei, jeg synes jo det er kjempestas. Jeg er jo opptatt av at eller jeg tror jo på at kvinnefotballen er den som har mest fart i seilet for tida. Og jeg har jo sagt at jeg tror at vi kommer til å få Champions League-fotball til Trondheim igjen på kvinnesiden. Det er klart, Lillestrøm har jo vært flaggskipet i Norge i de siste årene, og derfor så er vi jo stolt over at Rosenborg klarte å spille 1-1 mot dem i serieåpninga, og at de holdt tritt med dem nå poengmessig på veien. Jeg kikket, så Lillestrøm hadde jo hengekamp siste runde, og da var jeg inne og kikket på tabellen, kikket på at Rosenborg kvinner lå på topp, og så tenkte jeg, kikket på målforskjellen, så tenkte jeg meg, ok, Lillestrøm kommer til å vinne 3-0, og så går de forbi. Så gjorde de det. Og det er litt sånn betegnende for hvordan det kommer til å bli, tror jeg, utover sesongen. Lillestrøm har den erfaringen som Rosenborg begynner å bygge på nå, til tross for at de har erfaring fra Trondheimsøren, men i senere årene så har de jo vært middelavsvarere. De har også måttet kjempe med ryggen mot veggen, så de må på en måte bygge den nære sjøltilliten og en del av den biten der. Og det skal ikke forundre meg om de går på en bommert på veien, Rosenborg kvinner, eller selv om ikke jeg tror det, så bruker det ofte å være sånn da, for det er en form for urutine der lel. Men jeg synes det er kjempestas. Jeg har veldig trua på det, og jeg har sagt det før. Det kommer til å gjøre noe med Trondheims jentene i forhold til fotball. Det at det faktisk er mulig å spille på Rosenborg, det tror jeg det er mange som kan bygge en drøm som ikke kan bygge for. Da. Og det tror jeg er viktig for jentefotballen i distriktet her. Jeg tror jo til og med det er viktig for de etablerte spillerne i Trondheimsøren. Marit Klausen tror ikke jeg hadde spilt fotball i dag hvis det hadde vært Trondheimsøren. For jentene, de starter jo tidlig og spiller seniorfotball og slutter jo forholdsvis tidlig. Så klart å ha det der og strekke seg etter å få den blesten og det som er rundt det med Rosenborg tror jeg også er viktig for de etablerte. Men da skal vi slå et slag for bredden igjen da, for det har vi også snakket om tidligere. Hvis vi skal få til den rekrutteringen i jentefotballen som da fører opp til kanskje spill i toppserien for kvinner, så må bredden få lov til å komme i gang. Vi kan ikke syte og bære oss nok om det. Nei, så vi må snakke om det i dag også. Jeg sa det jo sist vi hadde podcast her, og jeg skjønner jo ikke. Jeg skjønner ikke argumentasjon for at breddefotballen ikke skal komme inn. Men Roger er jo ganske tett på det nå i forhold til at de ikke har forspilt kamper og sånt, så jeg vet ikke hva du synes om det. Nei, det, altså det jeg var jo innom det i sted. Altså det er veldig lett å henge seg på den, for det er jo åpenbart, og det er veldig viktig at vi får inn den dimensjonen, selvsagt. Og så kjenner jeg liksom at for min del nå, som lever en hverdag hver eneste dag på trening, så har jeg aktivt nesten tatt avstand fra å kalle det lobbyismen da, for å få kraft i hver eneste dag på treninga. Så selv om jeg er veldig enig i det, så har jeg liksom tatt meg ut en distanse til det, for nå skal bare vi trene godt dag etter dag etter dag, uten å liksom å bruke energi i den retning, selv om selvsagt det betyr veldig, veldig mye for alle som driver med fotball, at man får spille fotballkamper, både for oss som driver, kan du si, maksimal prestasjonsutvikling, og alle som gjør det bare som kanskje viktigst fritidsaktiviteten og artighet. Men kan du si noe om hva det gjør med motivasjon til spillerne dine? Nei, det er nettopp der. Jeg synes at spillerne våre egentlig, spesielt i senere tida, synes jeg de har fremstått bortimot upåvirket. Vi plagdes litt, kanskje litt med det rett før sommeren, som gjorde også at vi kan ikke ringe en raja uansett ved å få den til oss nå, selv om det selvsagt er viktig at folk har stemmer i debatten også. Det er ikke noe med det, men vi var liksom nødt til å skubbe den siden og bare få lagt all energi inn i treningsøkta hver eneste dag. Nå står vi jo helt på slutten av juli. Det er jo lovt at det skal skje ting nå i børjan av august. Så blir det spennende å se da når landegrensene er åpnet, folk er ut og reiser igjen og har med seg
alt mulig rart hjem igjen. Så vi får håpe at det her ikke påvirker i den grad at... Snus og brinnvin, snakk om nå. Ja, nå snakker jeg om snus og brinnvin. Jeg skal ikke nevne alt det andre. Nei. For det er ikke alt som kommer fra Sverige. Nei. Men... Men du, den andre ting jeg lurer på, vi gleder oss til tredje divisjon skal komme i gang her i Trondheim, for vi kaller det Byligaen. Er en sånn i Bergen og tredje divisjon? Nei, det... Ja. Det er kanskje mindre forhold i Bergen, altså, ikke det, Kevin? Ja, bare en liten. Nei, det er jo større forhold i Bergen. Det er jo flere, gode fotballag der. Hvis det går an å kalle bredde i toppen, da, i hvert fall, så er det jo den litt større, naturlig nok, siden det er større befolkning. Og, men det er vel bare halve, eller 8 av 14 i tredje divisjon som er bylag. Da. Så vi skal jo både til Oslo, til Sogn og til Stord, når vi forhåpentligvis etter hvert. For de har ikke nok lag som holder bra nok kvalitet oppi det. Nei, der, vet du. Ja. Så det er høyere oppi divisjonen. Ja. Det er det noe vi i Trønderland synes er artig, så er det å herje med dem i Bergen. Det er det i hvert fall ingen tvil om. Nå er det jo sånn at... Det skal jo fortsatt spilles kamper i både Obos og PostNord og toppserien kvinner. Tror du de trønderske lagene klarer å holde nivået fremover, og Kevin? Det blir veldig spennende å se nå, for nå skal vi inn i en periode der de spiller kamper veldig tett. Nå spiller de 3 kamper på 6 dager i Obos-ligaen. Det blir utfordring både for Ranheim og for Blink. Fordi at bredden, spesielt i Blink-troppen, er ikke så stor, tror jeg. Så det blir spennende å se. Jeg tror Ranheim har gode forutsetninger, for at, og det er fordel til begge trønderske lagene. Da. Det at de har et veldig innkjørt system, alle vet hva de skal gjøre, og hvis det kommer nye, så er de veldig trygge på sin rolle. Så jeg har trua på at Blink skal fortsette å holde god avstand fra nedrykkstriden, og så håper jeg Ranheim kan være med opp i revet på Tromsø og henge med i tetkampen utover der. I PostNord så har det vært litt artig å høre kan Roger. Har du også ført med litt der som kjenner lagene veldig godt? Påberoper meg litt peiling, ja. Jeg har sett det meste, både Rosenborg 2 og Levanger, da. Naturlig nok, så de lagene har sterkest forhold til. Og Obos for den saks skyld, men ekstra spennende med Rosenborg 2, synes jeg, for de gjør jo egentlig noe litt... gammel nytt på en måte, at de spiller i andre versjon med rekrutgruppe. Sånn som mot Flekkerøy i går, så stiller jeg med 8 førsteårs seniorer. Og jeg tror jo det blir litt veien å gå hvis andre lagene ønsker å spille andre versjon. For det går ikke med rene juniorlag, og det har blitt mer og mer distanse mellom tippliga eller eliteserigruppa og vi kaller det juniorgruppa rundt om. For det gir en helt annen robusthet enn når du spiller med 17, 18, 19-åringer, og det gir en helt annen erfaring når du er 20, både i forhold til å ta valg, og ikke minst fysikk, da, som gjør at for eksempel Rosenborg 2, jeg så dem mot Flekkerøy i går, at de kan stå imot x antall innkast og cornerer, og faktisk ta en borteseier mot et tøft fysisk lag. Da. Så det tror jeg gjør at de har en bra mulighet, og det tror jeg vi fikk et forslag på i går. Veldig sterkt, men du var litt inn på det. Den spissingen som har vært i andre versjonen med tredje. Ja. Altså, det er tøft i andre versjonen i dag. Og så er det er så mye fysikk i andre divisjon, og det er der alvene er spissest for å ta det steget, da. Og det er en del voksne spillere, altså Arnold er jo bare proffspillere. Og det er klart det at skal andre lagene til eliteserieklubbene være på det nivået, som jeg mener det kanskje er det riktige for å klare å utvikle spillere, og skal tippeligaklubbene, eliteserien som det heter, få opp talentene sine, som de innser at det er kanskje ikke ferdigutviklet når de er 18,5 og så. De må kanskje få muligheten til å være med, i hvert fall inn som førsteårs seniorer, før de færer en annen plass, for å ta det steget som du snakker om. Ja, og de fleste andre nasjonene har jo både U21 og U23, så det er jo egentlig litt unikt for Norge at vi i mange, mange år nå egentlig stopper på U19 i toppklubbene. Mm. Så og særlig hvis man da ønsker å konkurrere på et bra nivå, og det er jo helt avgjørende for Rosenborg at de som rykket opp nå i fjor er med i år, selv om de har blitt overgjørige, så ikke hadde det blitt fryktelig, fryktelig tungt. Ja. Og jeg tror det er viktig å få Ranheim å blinke, at det kommer opp, at vi har gode miljøer i andre divisjon. Jeg tror Rosenborg 2 spillere, han har juniorene der, som ikke klarer å ta steget til A-laget i Rosenborg, har mye bedre forutsetninger for å hevde seg i Obos-ligaen gjennom god matching i andre divisjon. Ja, og så er det jo spennende å se da, hvordan...
hvordan spillere som har vært gjennom litt sånn toppklubbsatsing og sånn, og som dukker opp i andre divisjoner. Og nå ser jeg jo at han i Nardo så har jo dukket opp en som har vært gjennom Rosenborg-systemet og Salomar, mens du var her, og det er jo han Lie-gutten. Ja, jeg så han kom til Kostad nå, så ja, det var artig. Og han har spilt bra, og så det er spennende. Og jeg håper at flere da, av de spillerne som er gjennom spesielt Salomar Akademiet, og som naturlig nok dette av de fleste får å være med ut U19 i Salomar også, men da har det lett for at de slutter. Jeg håper at de dukker opp da i andre divisjonsklubbene, fordi at de skjønner det, at det er flere veier til målet. Martin Lundahl er jo et godt eksempel på det, som nå har spilt seg inn på det Ranheim-laget og er 25 år, og har på en måte gått den rolige veien, men han har jo alltid sett til å kunne bli en bra midtstopper på toppnivå. Det er jo veldig viktig å si det der, for de fleste må jo gå den veien. Det er jo veldig mye oppmerksomhet på dem som slår gjennom som tenåring, men normalen er jo at man må bli 21, 22 før man spiller seniorfotball på Obos og høyere. Og ergo så er det viktig at de ikke blir kastet vrak på, eller får følelsen av at de ikke er gode nok når de er 20 år, fordi at de er steinung. Ja, absolutt. Altså, jeg tror det er viktig at både klubbene som holder på med det, og spillerne selv, må se det som en fotballutdanning de årene man er der. Og så er det selvsagt forhåpentligvis noen som slår gjennom tidlig også, men at man tar det med seg som en pakke på en del av en utvikling som skal fortsette i andre og divisjon, og tredje divisjon for den saks skyld, og Obos-liga. Ja. Nå er det sånn at vi har jo benevnt at mens vi står her og lager denne sendingen, så spiller Ranheim på bortebane mot HamKam. Og Kevin, du vet litt mer om det, du. Ja, nå er det 3-2 da, til Ranheim. De gikk opp til 3-1, og så har HamKam redusert ved fyrverkeri et Markus Pedersen. Spiller han der, ja. Ja. Så, jeg husker når Roarstrand skåret mot HamKam, og dommeren ikke så at banen var inn. Ja. 9-80. Nei, så nå får vi, tror jeg vi må avslutte sånn at vi får med oss slutten på Ranheim-kampen. Ja, men du, det er en ting jeg lurer på, var noen som fikk med seg den Twitter-meldingen til han Tromsø-treneren om søndagen etter serierunden da, når han gikk ut og twitteret at han skjønte ikke hvorfor folk synes det var så jævla artig med det Bodø-Glimt-laget. Han hadde ikke spilt den eneste spennende 1-0-kampen da. Jævlig bra! Så vann jeg med 1-0 igjen. Ja, kjempebra. Men det vil si at as we speak, så har Ranheim klatret opp til 12 poeng, og da ligger de faktisk bare 3 poeng bak Tromsø. Så da håper vi det resultatet står seg kampen ut. Håper vi. Det håper vi virkelig. Og så må du huske på det. Stjørdals Blink er på opprykksplass per nå. Eller på opprykkskvalik. Ja. Og der håper vi at de blir. Vi skal følge med videre, vi er både på Obos-ligaen, Post-Nord-ligaen og ikke minst på toppserien for kvinner. Vi skal runde av for i dag. Vi minner om at alle sammen må gå inn på Facebook-siden til Trønderfotball, være med på konkurransen. Du kan vinne en knallfin drakt levert av Makron. Vi skal runde av. Stein Roger Arnøy, Kevin Ingebrigtsen, Roger Naustdal. Mitt navn er Erik Arnøy. Vi takker for i dag.